Nu ska du bara ta en sån liten sån aerobic grej. Jag har jag tänkt vi skulle ha med den här men de ser ju så slapp ut så jag tänkte vi ska skaffa ett litet trimparti från närheten, en sån gäng som driver och tränar lite. Jag hoppas du syns den här gängen är OK. Det är nog bara det. Får jag min. Ja, det bra nu. Det. Yes. Bjarne? Ja, ja. Hvordan det med treningen? Ja, det selvfølgelig bra, det. Her vi gjort flere ganger. Ja, vi ser jo at de har drevet mye med aerobics. To ganger, tror jeg, faktisk. To ganger, ja. Du ser med muskelmassen. Ja, det bra. Har en sånn kostmuskel. Ja. Da skal du se kostmuskel, da. Ja. Ja. I Trøndelag så spør vi hvordan muskler, men det vi skal ikke vante. Men vi ser, jeg vet du liker det. Ja, veldig. Ja. Veldig. Det fin sånn aerobics-musikk? Ja, det helt sikkert også. Ja. Liker du han nå? Ja. Yes. Ok. Trine, kjør deg med et lite kurs. Bjarne, innta plassene. Hva synes du, Trine? Ja, det var talenter, så de har mulighet. Ja, talenter. Bare legg dere ned, gutt. Trasig greie. Ja. Jeg tror det. Ja. Jeg har sett henne på TV mange ganger, og det en ting faktisk jeg har... Lyst til å spørre deg om. Endelig, Bjarne ditt. Seriøs. Hva synes du om rumpa mi? Mine damer og herrer, D.D.E! Ja, vi satt oss. Og investere klær som det går mot nå Klærer av stil I ansiktet, skillett av for seg Og god og døller armen og merker I rei Du skal ikke få strås, jeg tok meg selv en brann Gud og ditt er brøste, for vi har kommet fram Du strøp meg over hår og kyssa meg ombord Men fatt på hva som får I hyppen, skjønne havet grunn Jeg spør deg forsiktig, da du har spørt deg sin Thank you.
at det var rumpa mitt som var hovedrett. Jeg skal ha kunst og litteratur i USA. Det rumpa mitt og det kultur. Yeah.